Denne håndskårne tjetjenske ørnen var KGBs gave til min 50-årsdag. Den som overga meg gaven var KGB-general Aleksandr Zhdanovitsj. Jeg har nemlig aldri likt mine bursdager, så da jeg rundet 50 år for 19 år siden, dro jeg et sted der ikke var mobildekning. Jeg satt i verdens største militærbase, Khankala-basen, nord for Grozny i Tsjetsjenia. Der virket nemlig bare NRK-satellittelefon, så jeg kunne ringe hjem til mor og far og gratulere med deres vellykkede dritten i midten, som jeg gjør. Jeg har en eldre søster og en yngre bror. Så sitter vi da i teltet, 16-manns telt med kakelovn, og det er altså 29. mars, et forferdelig regnvær og leir overalt. Så hører du surklingen av to jeeps, og inn kommer general Zhdanovitsj med denne svære tjetjenske håndskårne ørnen i eik. Og det var da KGBs 50-årsgave til meg. Som ingen andre husket min 50-årsdag, så husket KGB det. Og hans adjutant kom etter ham inn i teltet med en svær granat som han dunket i bordet. Så tenkte jeg, nå har de gått fra forstanden. Så begynte adjutanten å skru på han. Inni var det 7 liter vodka. Så denne ørnen fra Tsjetsjenia, den har jeg her på hytten i Borre i Vestfold. Og stiller den ut som et lite tegn på at noen er hjemme og passer på oss. Som er en kopi på hytten min her i Vestfold, heter Kosakkene i Zaporozjefjellene svarer sultan i Istanbul. Det er nasjonalmaleri både i Russland og i Ukraina, malt av den legendariske gamle russiske kunstmaler Ilja Repin. Sultanen, som kaller seg Solens sønn og Muhammeds stedfortreder på jord, byr kosakkene i meget pompøse former og legger ned sine våpen. Og som du ser her, de har det jo morsomt, de holder på å le seg i hjel. Og den norske politiske aktøren Trond Hegna, berømt redaktør under andre verdenskrig, han dro på 20-tallet til Moskva og fant teksten til kosakkenes brev, som er rå lesning. Det står å lese i Trond Hegnas bok Min versjon, men det kan jo gi en smakebitt, fordi kosakkene kaller sultan i Istanbul for en bysantinsk kjøter, en skabbete hund og en hoppefitte. Så man behøver ikke gå bare til våre dager, men også til fortiden, før man merker agge i den politiske refleksjon og retorikk i Østeuropa.